det snakk om lovbrudd som går på syke og skadde dyr som ikke får oppfølging. Det snakk om dyr som lever i binger fulle av sin egen avføring. Det purker som står innesperret i trange metallbur der de ikke kan bevege seg. Og dyr som lever rett på betongen uten noe mykt å ligge på eller noe rotemateriale. Dette lovbrudd vi har sett på alle farmene vi har vært på. Hovedfokuset vårt ligger på systemendring, men likevel så er til syvende og sist den enkelte produsent som har ansvar for de dyrene på sin egen farm. Derfor anmelder vi nå disse griseprodusentene. Vi forventer at politiet etterforsker sakene, og at disse griseprodusentene blir dømt for de lovbruddene som vi har dokumentert.